Vi synger og vi så glad. Og ja, dere lurer. Han folkens, jeg sier at det skikkelig godt å kose her I dusjen, altså. Nei, altså, faen, det sitter. Det det som så dritt, vet du, dette jævla badet, at hvis du går ned I dusjen og sommer, så begynner du å ruste oppi disse greiene her. Og nå får jeg den ikke opp, og nå ikke trullt hjemme heller, så... Og det som gjøres da, da skjønner dere kanskje hvorfor jeg har disse tingene her inne. Det fordi at jeg har stått der en par dager før, og da trengte jeg mat, så det jeg har gjort nå, det at jeg har da kjøpt opp litt sånn matlager. Og så, den brødretten bruker jeg egentlig aller mest da, til å smøre her oppe. Fordi at da kan jeg prøve å komme ut sånn faen jævla dritt, så kan jeg... Jeg må jo spørre jeg som filmskaperen her, hvorfor har du klærne på deg I dusjen? Ja, jeg har klærne på meg I dusjen fordi at... jeg veldig miljøvennlig og vasker kroppen og klærne samtidig slik at vi sparer miljøet og derfor har ikke jeg brukt den vaskemaskinen her som jeg kjøpte for 4 år siden den har ikke jeg brukt enda fikk en annen for jeg søkte og så jeg pyntet opp med denne bøtta som jeg unnskyld, denne bøtta som jeg fikk av Silla, han sa at han hadde fått den av en klovn og at den ville pynte opp hjemme han mente kanskje at jeg ville få litt sånn vaskeglede men det sånn at du tar av deg hatten også når du har dusjet nå eller hvordan gjør du det med håret? Jeg ser du hadde wash and go I dusjen Den er tom. Men det en grunn til at du bruker wash and go? Var det for at du skulle ha muligheten til å forlate dusjen? Det symbolsk. Det bare symbolsk. Klør du? Problemet at du får liksom aldri vaske deg. Neden til? Nei, nå vil ikke jeg bare ha med på den der nakenfilmen din her. Greit, ha det opp her av. Jeg sitter fast I en helvete! Hallo!